det første løftet, det var det tyngste. Det var manifoldmodulen. Den veier I overkant av 2300 tonn. Og den ble satt opp på lower turret som Sleipnir installerte rett etter påske. Den andre modulen heter gantry-modulen, og den litt lettere, den litt videre, for den installeres faktisk oppå manifolden, så den liksom blir tredd nedpå, og der det små klaringer. Det veldig høyt opp, vi løfter 50-60 meter over vannflaten, så det viktig å ha skikkelig utstyr. Operasjonene gikk helt fantastisk, de gikk 20 timer raskere enn vi hadde planlagt. Og her på Stord så har jo været denne gangen nok en gang vært helt fantastisk. Vi hadde jo så å si ikke vind I det hele tatt. Nå Johan Castberg komplett.